Gjenvik, så det skal nok gå bra. Så tar vi den samme oppsummeringen av konsern. Men jeg tenkte vi nå den timen her, og i midttimen så får dere en oppgave knyttet til emnet fusjon. Det er et begrep dere helt sikkert har hørt om. Norges historiens mest berømte fusjon, som nevnt tidligere, det er jo Statoil og Hydro, de fusjonerte. Og hva skjer egentlig med fusjon? Det kan godt hende også at, på en måte, at du har ditt selskap, og en kompis eller en venn har sitt selskap, og så sier dere at nå skal vi slå selskapene våre sammen. Og det dere må bli enige om da, det er hvor mye ditt selskap er verdt kontra mitt selskap. Og det vi egentlig snakker om da, det er at du må bli enige om et bytteforhold mellom, altså bytteforhold, verdi mellom de to selskapene. Det er det som er kanskje det vanskeligste å komme fram til bytteforholdet, nemlig gjennom en verdivurdering av de to selskapene. Vi skal se mer på det tekniske, hvordan skjer dette her rent regnskapsmessig. Og da har vi en del paragrafer i regnskapsloven som omhandler fusjon. Og paragraf 1.9, der står det hva fusjon regnes, altså som fusjon regnes sammenslåing etter aksjelov, allmenn aksjelov, samt sammenslåing som omfatter andre regnskapspliktige virksomhet. Som fusjon regnes også en sammen sånn og sånn. Det som er poenget med fusjon, det er at altså det er gjerne et overtagende selskap og et overdragende selskap. Hvis du tenker at stor AS overtar liten AS, så vil da stor AS, som er det store overtagende selskapet, etterpå bestå. Og hva skjer da med de aksjonærene i liten AS? Jo, de eier etterpå aksjer i stor. I stedet for å eie aksjer i det sitt eget selskap, så eier man etterpå aksjer i det nye selskapet. Ok, jeg har mitt store selskap A, du har lille, så fusjoneres de sammen. Men det som skjer da, er at aksjonærene i lille, de sitter etterpå med aksjer i det fusjonerte selskapet, det sammenslåtte selskapet, som gjerne beholder navn og alt sånt. Men så kan det jo være også at av og til så får du ikke, blir det en rest. For at hvis du bruker bytteforholdet, så er det sånn at det blir så innmari kronglete med aksjer og sånn, så kan du også få utbetalt i tillegg til aksjer i det nye selskapet, eller i det store AS, så kan du også få utbetalt litt kontantvederlag. Men dersom det kontantvederlaget utgjør mer enn 20% av det samlet vederlaget, så er det ikke lenger snakk om en fusjon. Du kan godt få, altså hovedregelen med fusjon, det er at du får igjen, kjøpesummen består av aksjer. At du får aksjer for det du selger. Men du kan også få litt cash, kontanter, men da skal ikke det være mer enn 20% av totalvederlaget. Da er det ikke lenger en fusjon. Så står det, ved en opptaksfusjon blir eiendeler av gjeld i det overdragende selskapet overtatt av det overtakende. Overdragende kalles gjerne for OD, og det overtakende, det store, for OT. Det overdragende selskapet opphøres, slettes, og aksjonærene får betaling i form av aksjer i det overtagende selskapet. Kan også arrangeres for at begge selskaper går inn i et nytt stiftet selskap. Altså du kan si, det kan godt hende at du da danner et nytt selskap, Gigant AS, sant? Som ligger her, og så går både aksjonærene i stor og aksjonæren liten, kjører alt sammen inn i Gigant, og så slettes både stor og liten, og det ene som består etter fusjonen, det er Gigant AS. Du kan skjønne bildet, sant? Jeg har gjort en del sånne fusjoner i praksis selv, og det jeg kan si at for eksempel hvis du skal fusjonere en 100% datter, altså et datterselskap som du eier 100%, så er det en innmari enkel prosess egentlig. Det er nesten enklere enn å slette selskapet. Men det er noe litt å si her da. Regnskapsloven sier også i paragraf 5.14, fusjon skal regnskapsføres som egenkapitaltransaksjon med overdratte eiendeler og gjeld som tingsinnskudd i det overtagende foretaket. Ved fusjon, ved stiftelse av nytt foretak, skal eiendeler og gjeld i det overdragende foretak, som i realiteten må anses som et overtakende foretak, likevel videreføres til balanseførte verdier. Vi skal komme tilbake til hva dette betyr. Men det betyr egentlig at det du gjør i en fusjon, det er at du overdrager eierandelene i det overdragende selskapet til virkelig verdi, og så det overtagende selskapet lever akkurat som før. Dette kommer mye klarere fram når vi skal se på et eksempel om en liten stund.
Detta är transaktionsprincipen. Men små företag kan göra det här på en enklare måte. De kan vid fusion mellan eller fusion av små företag kan en del av gäll I det fusionerande sällskap videreföras till balansfört värdet. Det kallas det är enklare så huskar jag kanske kallas nu. Men du har två måter att göra på. Hovedregeln är transaktionsprincipen och det andra är kontinuitetsprincipen som det heter. Att du bara följer kontinuitet. Men det här kommer begreppen blir mycket enklare när vi ser på exempel här. Och så har vi några skatt sällskapsrättsliga bestämmelser I aktiebolagslagen, nämligen att uppgör för det sällskapet du alltså ditt uppgör, det du får igen för sällskapet du då tar in I fusion, det aktier I det övertagande sällskapet. Eller slik aksjer med tillegg av 20% kontantinnskudd som ikke må overstige 20% av totalen. Og så har du også skattemessig, så står det at, at du har to eller flere aksjelskap, kan fusjonen uten skattlegging, når fusjonen skjer etter kapittel 13 I aksjeloven. Altså, det en skattemessig kontinuitet da. Slik at din inngangsverdi, skattemessig inngangsverdi den samme, men det som skjer plutselig, du kan si aksjonærene I Hydro da, vil jo etter fusjonen sitte igjen med aksjer I Statoil Hydro som det heter først da. Men skattemessig har ikke de realisert noen aksjer, de har ikke fått noe, har ikke solgt aksjene skattemessig, og inngangsverdien deres skattemessig den samme. Ja, rett og plikt til skattemessig kontinuitet. Det en skattemessig kontinuitet der. Vi skal se på et eksempel. Og dette her egentlig, dette med fusjon, ganske teknisk. Det noen enkle, altså noen få regler som dere bør kjenne til. OD er overdragende, altså det lille selskapet, og du kan si overtakende, OT er det overtakende, det store. Altså bare for å, kan godt sette at OD er det lille, det som blir overdratt, og OT er det store som blir som overtar. Sluke det lille I seg, sant? Det ofte sånn at ja, bare et eksempel, det var jo en av direktørene I Orkla Foods, altså dagligvaredivisjonen I Orkla, som egentlig vel nærmest ble skjøvet ut, fordi at rett og slett hadde, det hadde vært for lite aktivitet oppkjøp nesten. Og det som skjedde etterpå var jo at Orkla, etterpå at han ble sagt opp, så kjøpte jo Orkla Jordan for 1 milliard eller noe sånt. Sånn? På en måte det av og til sånn oppkjøpspress da, I en del organisasjoner, at vi må vise framdrift ved å kjøpe opp, eller sånn, vise handlekraft ved å kjøpe opp selskap. Så skjer det jo hele tiden. Orkla kjøpte opp Jordan. Da var Orkla overtagende selskap, og Jordan var det overdragende. Dere med på den? Ja. Ok, jeg bruker den som eksempel da. Hvis dere nå går tilbake til case vårt tidligere, det selskapet som vi hadde tidligere, så står det C Lysark 17 på side 9, tror jeg det. Vi kan gå tilbake igjen dit da. Skal vi gjøre det? Skal vi se. Vi skal bare finne ut hvor det var hentet der. Bare ta det, for det greit å ha foran C. Ja, skal vi se. Sånn får jeg nå. 7, 8, 9. Her har dere, ble litt større skrift her. Her har dere den... det som vi tenker oss Jordan her da, altså det overdragende selskapet. Og det som skjer her, det at det var egentlig en verdi, altså en bokført verdi på 4 millioner, merverdi I driftsmiddel på 1000, skatt av det, slik at identifiserte merverdier var på 4720. Så beregner vi en goodwill på 60% på 3300, men hvis vi nå regner den om den goodwillen til 100%, så vil jo den goodwillen være 500. Så hele selskapet har en goodwill utenom identifiserte merverdier på 500, og det gjør jo at verdien på hele selskapet blir 5220.
altså 470 som identifiserte merverdier på 100%, og så tenkte vi oss at vi har en goodwill på hele selskapet på 500. Altså 300 for 60% og 500 for 100%. Så verdien av selskapet vi bringer inn her, med den merverdien i en tomta som dere sikkert husker, den er da 5220. Ok? Dette er Jordan. Skal vi se, hvor langt var jeg på den forrige? 23 eller noe sånt? Det selskapet vi da kommer, som Jordan kommer med, jeg har jobbet i Jordan i 3 år selv, så det er derfor litt morsomt å bruke det som eksempel, økonomiavdelingen her. Men det begynner å bli en kors, ja. Og så tenker vi oss, ok, og så hva er verdien på Orkla da? Børsverdien på Orkla, den tenker vi oss er 10.440.000. Altså fordi at du har en børsnotert selskap med 100 aksjer av 144, så du kan si at børsverdien av Orkla er 10.440.000. Nå var ikke Jordan halvparten av Orkla, altså, men vi bare bruker det som eksempel likevel. Tenker vi oss at altså, to selskap fusjonerer, det ene er verdt selskap halvparten av det andre. Jordan er verdt halvparten av Orkla, bare for å bruke det som eksempel. Dere skjønner jo at Jordan er jo, i forhold til Orkla så er jo Jordan relativt liten. Men her tenker vi oss at den er halvparten. Da må du bestemme et bytteforhold. Det er 0,5. Det er det her problemet ligger. Problemet er å komme frem til bytteforholdet her. Når du fusjonerer to børsnoterte selskap, da, er det vanskelig å finne bytteforholdet da? Hva gjør man da? Nei, da sier man at bytteforholdet er børsverdi av selskapet på en nytt dato i forhold til hverandre. Og det man gjør med Statoil og Hydro. Bytteforholdet er lik børsverdien på en gitt dato. Og da kan du begynne med å manipulere børsverdiene med kjøp og salg. Men ja, det jamnes vel ut i et effektivt marked, kan man da tro på i hvert fall. Ok, ikke så viktig, men i hvert fall aksjekapitalen, ja, og så er poenget det bytteforholdet. Og så kommer noen regler her. Det er viktig å holde tunga bein til munnen, og som er teknisk. Dette er litt teknisk. Aksjekapitalen i OT, altså i Orkla da, for å si det sånn, var 1 million. Da skal aksjonærene i Jordan ha halvparten av det, nemlig 500. Er du ikke med på den? Altså, aksjekapitalen i Orkla er 1 million. Bytteforholdet er 0,5. Da skal jo aksjonærene i Jordan ha en aksjekapital på 500. Fra før så står det i Jordan en aksjekapital på 200. Før fusjonen. Det vil si at vi har en økning i aksjekapitalen på 300. For å komme fra 2 til 5 med økning på 300. Da har vi altså to måter å gjøre det her på. Her kjører i konsekvent debit og kredit. Men det har ikke så mye å si, for her er det enkelt. At det ene del er pluss, så gjelder minus. Det er jo logisk, sant? Gjelder innkapital minus. Hva gjør vi? Jo, dette er kontinuitetsprinsippet 5-16 i regnskapsloven, som små foretak kan benytte. Kun små foretak kan benytte den måten her. Da er det kontinuitet, og alt går til bokførte verdier. Ingen oppjustering. Ingen oppjustering. Her tenker vi oss at mor, eller altså OT, har eiendeler på 1 million, og så videre. Aksjekapital på 1 million, mener jeg. Eiendeler på 20, og gjeld på 7. Og 12, mener jeg, og annen kapital på 7. Så har vi balansen til mor, nei, til datter. Den viste dere i stad. Den har dere lenger frem også. Der var en aksjekapital på 200 og en annen kapital på 3800. Det som er kluet her, ut fra det jeg nettopp sa, det er jo at etter fusjonen så skal aksjekapitalen bli hvor mye? Jo, den skal bli aksjekapital i mor, eller i Orkla, den var 1000. Og hvor mye skulle aksjekapitalen i Jordan være, eller for Jordan-aksjonærene? Jordan er jo borte etter fusjonen. Men den skulle være 500, sant? Den var 200, og den skulle bli 500. For hva er aksjekapitalen da etterpå? 1000 pluss 500, 1500. Og den fordeles med at aksjonærene i Jordan eier 500, aksjonærene i Orkla eier 1000. Men bytteforholdet 0,5, men fordelingen er jo 2/3 og 1/3. Det er viktig å skille det, altså.
Og hvordan, hvordan, da tar vi summen, den var 1200, vi må øke med 300 for å få 1500. Og hva blir motposten da? Jo, motposten blir annen kapital. Kontinuitet. Vi gjør ingenting med verdiene som ligger i balansen. Vi gjør ingenting i verdiene som ligger i balansen. Vi tar rett og slett bare å korrigere egenkapitalen, aksjekapitalen, slik han kommer opp i det ønsket beløpet, nemlig ved å øke med 300 mot post annen egenkapital. Det er kontinuitet for små selskap, egentlig forferdelig lett. Du må finne bytteforholdet, du må finne nødvendig økning av aksjekapital, og så foretar du den med motpost annen kapital. Kontinuitet. Og så har vi en andre, det er transaksjonsprinsippet. Og da sto det i lovbestemmelsen som vi siterte foran her, jeg kan kanskje be deg at de går tilbake på nett på, at det skal overdras til virkelige verdier. Det skal overdras som om det var et oppkjøp vi gjorde. Og det kalles transaksjonsprinsippet. Og der har jeg tre sånne huskeregler da, som dere bør lære dere. Vi starter med regnskapet til mor, og legger sammen også plusser på regnskapet til datter. Mor pluss datter. Så står det at vi skal foreta transaksjonen etter transaksjonsprinsippet, det vil si til virkelige verdier i datter. Og i datter så var det merverdi i 1000 netto 720 i tomt. 1000 i tomt, 280 i skatt, utsatt skatt på tomtegevinsten. Altså den tomta hadde en bokført verdi på 3, men det var en merverdi, så den var egentlig verdt 4. Og det har vi hensyn tatt når vi beregnet det bytteforholdet vårt. For det lå i den verdien på 520, så lå det en merverdi i tomta. Vi må også hensyn ta den goodwill på 500 som vi kommenterte til dere i stad. Transaksjonsprinsippet som vi egentlig kjøpte tomta for 4000, og vi kjøpte goodwill for 500. Da har vi en motpost. Da plutselig får vi merverdier, netto merverdier i datteren på 1220, og det dannes, da dannes den. Det står over kursfond, men det skal, fond heter ikke lenger, det er jo borte. Det burde vært rettet opp. Det dannes et overkurs på 1220. På 1220. Her også må vi gjøre den justeringen av aksjekapitalen på 300. Økningen. Motposten her er ikke annen kapital, men dette er overkurs. Den er overkursen. Motposten er ikke annen kapital, men overkursen. Men i tillegg så har vi også en regel her om at annen egenkapital i det innførsjonerte selskapet, her 3800, skal nullstilles og overføres til overkursfond, eller overkursen da, som heter nå. Det vil si at den her i det overtagende selskapet skal også overføres til det fondet. Den skal bort, overføres til fondet. Da ser vi at annen egenkapital her borte er lik annen egenkapital i Orkla, eller mor, eller overtagende selskap. Reglene står under her. 1, 2, 3. Netto merverdier godskrives overkursfond. Overkurs. Her 500 pluss i goodwill pluss nettoen av tomta, 1220. Det var første regelen. Aksjekapitalen i fusjonert selskapet skal bli lik ønsket aksjekapital i henhold til beregning av bytteforhold. Her 1500. Ja, det som vi gjengikk i stad, øverst. Som kom fram gjennom beregning av bytteforhold her, sant? 1000 på den gamle, 500 på de nye aksjonærene, eller 1000 på OT, eller Orkla-aksjonærene, 500 på Jordan-aksjonærene. 1500 i sum. Det er regel nummer T, 2. Og det siste er at annen kapital i det innførsjonerte selskapet skal nullstilles og overføres til annen til overkurs. Eller overkursfond, eller overkurs. Det blir nesten tull inn. Skulle rette det opp, men får ikke med seg alt første gangen. Så det er de tre reglene, og det er de to prinsippene.
Skal vi nå gå tilbake? Nå er det kanskje litt lettere å skjønne hva som menes med denne transaksjonsprinsippet. Når dere har sett det nå i dette tilfellet. Fusjon skal regnskapsføres som enkapitaltransaksjon med overdratte eiendeler og gjeld som tingsinnskudd i det overtagende foretaket. Ved fusjon ved stiftelse nytt skal eiendeler og gjeld likevel videreføres. Ja, ved stiftelse. Men altså, fusjon skal regnskapsføres som enkapitaltransaksjon med overdratte eiendeler og gjeld som tingsinnskudd i det overtagende foretaket. Det vil si at da fører du opp eiendelene til den verdien som ligger i bytteforholdet, det vil si at den tomta bokføres ikke til kontinuitet, men den bokføres der var det kontinuitet, men i transaksjonsprinsippet som hovedregel så bokføres den til virkelig verdi. Mens her ja, og tilsvarende goodwill til virkelig verdi. Hvilken synes dere er et best bilde da av de to? Transaksjonsprinsippet. Jeg er helt enig. Verdiene i Jordan da, for å si det sånn. Sant? Hvordan ser de ut i balansen? I den fusjonsbalansen etter transaksjonsprinsippet som vi har her? Vi får fram virkelige verdier. Det gir et korrekt med et korrekt bilde. Hvordan er det med verdiene i Orkla da? I fusjonsbalansen? Det var ASA begge to da, men det er noe sånt. Hva slags verdier fra Orkla ligger i fusjonsbalansen? Det ligger historisk kost. Altså, det er jo kontinuitet, sant? Jeg har ikke gjort noe med den verdien i Orkla. Så det er jo samtidig litt ubalanse her, for at i fusjonsbalansen så vil virkelig verdier i Jordan komme fram, men ikke virkelig verdier i Orkla, for der har du kontinuitet. Jeg har ikke gjort noe, sant, her nå. Der gjør vi bare det som ligger i mor. Vi gjør ikke noen korreksjoner med den. Men i datter, eller Jordan, så tar vi bokførte tall og korrigerer for merverdier, og får på den måten fram virkelige verdier. Så man kunne jo tenke seg et system der man også da fikk fram for eksempel virkelige verdier i Jordan, i Orkla. For i Orkla så må det jo være en ganske stor overkurs. For at i Orkla så er jo børsverdien 10-2-20, og bokført verdi av innkapitalen er 8. Så der også er jo merverdien på 2.220.000. Altså børsverdien er mer, altså selskapet er mer verdt på børs enn bokført egenkapital. Vi skal jo ha senere et kurs i verdsettelse, og vi skal gå inn på børssiden også og se på blant annet Norwegian. I Dagens Næringsliv og Finansavisen så opererer man med et tall som heter prisbok, pris over bok, pris på selskapet i forhold til bokført egenkapital. Hva er prisbok i Orkla her, hvis vi tenker oss at det her er Orkla? Jo, den er 10.220 delt på 8.000. Så den er litt over bokførte verdier. Hvorfor det? Jo, man har forventning om at selskapet er mer verdt enn det bokførte verdier tilsier, gjennom for eksempel fremtidig salg, fremtidig vekst og sånne ting. Og mange selskaper er mye høyere enn prisbok enn 1, eller 1, her blir det 1,2 eller noe sånt. 1,25 cirka. Men mange har jo betydelig større prisbok enn det. Og i prisbok under 1, så bør man jo bare selge. Da er selskapet mindre verdt enn balansført verdier. Da bør man bare selge balansført verdier. Da. Men det vil man jo sannsynligvis ikke gjøre. For at regnskapet som sådan, hva er grunnlaget for regnskapsførte verdier? Det er jo fortsatt drift. Sant? De er verdsatt der i forhold til fortsatt drift. Mens hvis du selger disse eiendelene, så er det ikke sikkert at du får bokført verdi når du selger dem. Men de har en verdi i fortsatt drift, så har de en verdi som i hvert fall som tilsvarer bokført verdi. Hvis det ikke, så burde de vært nedskrevet.
Sånn, jeg brukte det som eksempel til dere før. Hvis Radio 1 FM har en sender oppe på 1000, kan godt hende en senderen står bokført med 100 000, og for Radio 1 FM i fortsatt drift så er den verdt 100 000. Men hvis noen skulle kjøpe den, hvis 1 FM skulle legge ned virksomheten og selge den senderen, så ville den kanskje bare få 20 000 for den, for at det koster så mye å demontere den. Skjønner dere? Men så lenge de tenker på å drive, så er det lov at den senderen står bokført i 100 000. Ja, det var en liten digresjon da. Ja, 10-440, ja. Mm. Jeg sa 10-220, sikkert. Ja. 10-440. Men hvis du tar 10-440 delt på 8 millioner som er bokført, så får du ca. 1,25 eller 1,26 eller noe sånt. Gjør du det? Jeg var litt forsiktig. Ja. 1,3. Det vil si at børsverdien er 30% høyere enn bokført egenkapital. Hvis du går inn i Dagens Næringsliv, så kan du gå og finne en kolonne som heter prisbok. Prisbok. Du kan gå ned på hva ulike selskap har i prisbok. Jeg har laget eksamensoppgave på det her i verdsettelseskurset, knyttet til Norwegian. Jeg burde huske hva den var da, men det kan jeg jo sjekke i pausa. Men bare gå inn på en kolonne for prisbok. Men poenget her, det er jo at egentlig så burde da kanskje også Orkla vært blåst opp til virkelige verdier. Det kunne for eksempel være, la oss si at du hadde en goodwill på 2 millioner, 240, så ville du jo også hatt den opp i virkelig verdi. Men den, der er det ikke sånn altså, der er det kontinuitet. Der bare vi korrigerer ikke den, der stopper vi. Der vi korrigerer kun den bokførte, det andre selskapet. Altså det Jordan her da. Dere skal få en relativt grei oppgave, tror jeg, knyttet til det her i pausa. Men før vi kommer dit, så tenkte jeg også gå gjennom det samme her, samme prinsippet. Og eksempelet ved et eksempel til som heter eksempel 2, og det heter ILA da, så det tar vi nå i løpet av timen. Og der faktum følgende: i begynnelsen av år 1 så kjøper selskap M opp 100% av aksjene i D for 3,445. Oppkjøpet ble lånefinansiert, og umiddelbart etter fusjonen hadde selskapen disse balansene. Og da ser vi at D har en aksjekapital på 500, opptjent egenkapital på 1100, og det vil si at de har da en bokført egenkapital på 1610. Og vi kjøper altså 100% av disse aksjene for 34,45. Da må det jo ligge noe her. Og da står det videre ned her at skattesatsen er sånn og sånn. Og så i oppkjøpstransaksjonen ble det lagt til grunn en merverdi i Ds bygning på 2000, og utsatt skatt ble vurdert til nominell verdi. Utarbeid konsernbalanse på oppkjøpstidspunktet, og da må vi ta en sånn merverdianalyse, eller verdianalyse, med litt små tall her da. Der har vi egenkapitalen i det, var 1600, så er det 1610 kanskje, eller var det? Nei, 1600, ja. 1100 pluss 500, 1600. Men så har vi altså gitt 3,445 for 6%. Da er det gjort en sånn merverdianalyse her på en kapital i D på 1600, merverdi i bygningene på 2 millioner minus utsatt skatt 560, og du har identifisert merverdiet på 3040, og så har vi gitt 3445, og resten på differansen på 405 er da goodwill. Nå blir jo dette smått, da skal jeg prøve å gå enda lenger opp her. Ja. Men den goodwillen skulle være relativt enkel. Det er en enkel, vanlig måte å gjøre det her på, 100%, kun en kolonne. Og konsernbalansen vil jo da en vanlig konsolidering. Først så kjøper vi lånefinansiere oppkjøpet på 34,45, og så eliminerer vi den 34,45, erstatter dem med balansen og virkelige verdier i det oppkjøpte selskapet. Foreløpig ingen fusjon, den kommer til slutt. Men dere har klart folk den, en vanlig sånn medverdianalyse, åpningsbalanse. Ja, du kanskje har med balansen helt til bortest der da. Ja, det ble litt for stort, litt stort her.
Der har vi sånn den i grove trekk. Ja. Det här kan ju också då tas i stedet för att ta det en kolonne så kan det också fördelas punktvis som vi också har gjort några tillfällen, sum för sum. Men poängen är att vi känner, vi kan också sätta upp den här nästan direkte. För då ser ju att vi känner alla de tallarna som står i balansen där borte finner vi igen här uppe egentligen. Og så står det B og C følger nedenfor. Da må vi se hva B og C går ut på da. Det finner vi ikke der. Det finner vi her. Sånn. Men da må vi gå tilbake igjen til selv oppgaven. For at under oppkjøpsforhandlingene vurderte man også som alternativ å fusjonere inn M i begynnelsen av R1. I den forbindelse ble partene enige om å verdsette egenkapitalen i M til 5167,5. Og verdien i D da? Hva er verdien av egenkapitalen i D? Jo, det er jo den vi kjøpte den for, 34,45. Og så sier man at det fusjonerer, det er overtagende, altså Orkla i dette tilfellet er verdt 5167, mens Jordan var verdt 3445. Og da er jo bytteforholdet klar, utover en fusjonsbalanse for den vurderte fusjonen, redegjørkort for grunnleggende rekvisitt, som bygger på eventuelt forutsetning av detalj. Kommentarer kort for skjerm på fusjonsbalanse i forhold til konsernbalansen. Ja, det er jo interessant da. Fusjonsbalanse og konsernbalanse, det skal vi se på. Ok. Her har vi fusjonsbalansen. Og så kommer da her nå. Det var konsernbalansen, her kommer fusjonsbalansen. Og det gjør vi akkurat som i stad. Beregner bytteforhold, verdi på D, 34,45, sant? Eller verdi på Jordan, verdi på Orkla, 2-3. Aksjekapitalen til eierne i D er X. Aksjekapitalen i eierne i Orkla er 900, i Jordan er ukjent. Og så må vi da gjøre en tilsvarende beregning som vi gjorde i sted. Det blir litt frem og tilbake det her, men da vet vi at de skal ha en aksjekapital på 600. De hadde fra før 500. Vi må gjøre en økning på 100. Akkurat samme med malen som i sted, ser dere det? Ok, vi beregner bytteforhold. Bytteforhold bestemmer hvor mye aksjonærene i Jordan skal ha. Så må vi sammenholde med hva aksjonærene i Jordan har i Jordan sitt regnskap fra før. Og så må vi foreta en økning på 100. Og da er to måter å gjøre dette på. Da har vi verdien klart. Og da er to måter å gjøre dette på. Det ene er kontinuitet, som er enkelt. Vi øker aksjekapitalen med de 100 som var påkrevet der oppe. Mot post. Annen kapital, eller opptjent egenkapital. Det er kontinuitet. Hvem kan bruke kontinuitet? Små selskap. Det blir en relativt enkel fusjon. Jo. Ja, men de får jo aksjer uansett. Altså, det kunne jo være at det allerede var aksjekapital før her på 600. Altså, hvis det stod bokført 600 fra før, og de skulle ha 600 etterpå, så tenkte du ikke å øke aksjekapitalen. Altså, hvis bytteforholdet her, hvis du tenker her oppe, de skal etter fusjonen nå ha 600. Hvis det da i regnskapet til Jordan, for å si det sånn, sto en aksjekapital på 600, så trengte du ikke øke, men poenget var at de fikk da aksjer på 600 000, ikke lenger som aksjer i Jordan, men som aksjer i Orkla etter fusjonen. Men du trenger ikke nødvendigvis å øke. Altså, vanligvis så vil det være sånn, ja. Og det skal være innmatt godt å gjøre så at bytteforholdet er like fordeling av aksjekapital, da. Altså, så egentlig, men det avhenger av hva aksjekapitalen er i det selskapet før, hva som står som bokført aksjekapital i Jordan. Hvis det akkurat stemmer bytteforholdet, så trenger du faktisk ikke å øke aksjekapitalen. Men det vet jo, altså det er jo helt tilfeldig. Det avhenger av hva aksjekapitalen er, det er jo historikk, det er jo helt tilfeldig.
Men poenget her det at etter fusjonen så har ikke lenger aksjonærene i Jordan aksjer i Jordan, men aksjer i Orkla. Hva gjør de da? Men så sier de aksjonærene i Jordan, så sier de, men søren, vi vil jo ha penger, vi. Hvis de ville ha penger, så kunne de bare solgt aksjene sine til Jordan. Det var kanskje sånn de gjorde det også da. Og så kunne, altså de kunne bare solgt selskapet i Jordan og fått kontanter fra det. Og da ville plutselig Orkla ha en 100% datter som den senere fusjonerer inn da. Men da skjer det i flere trinn. Det var jo det som skjedde med Romsdals Fellesbank, for eksempel. SMN kjøpte hele selskapet Romsdal Fellesbank, og så opererte de som et selvstendig selskap, og så etter en stund så fusjonerte de det selskapet inn i SMN. En FM-radioen kjenner til, kjøpte opp av Romsdals Budstikke, og et eget aksjeselskap, kjøpte opp, og så går det en liten stund, og så fusjonerer de en FM inn i Romsdals Budstikke. Da er det en totrinnsrakett, på en måte. Men i tilfelle Jordan, da, så tror jeg at de altså det på en måte solgte Jordan. De tror jeg egentlig ikke snakket om fusjon først da, egentlig snakket om salg, men de bare brukte det som eksempel som er på selskap som er lett å skjønne. Men de tippet at i tilfelle Jordan, eller det som skjedde der, var at de først kjøpte opp Jordan, og jeg tror at Jordan fortsatt kjente på grunn av et merkenavn, at det kanskje fortsatt eksisterer som eget selskap da, i stedet for å inngå i Orkla som en divisjon. Men alternativet, det som hvis det er en vanlig fusjon, men hvis du vil ha cash i stedet for kontanter, eller i stedet for aksjer, så er det bare å selge aksjene dine etterpå. Så egentlig var det kanskje Jordan et litt dårlig eksempel for at det der faktisk ikke var en fusjon. Men jeg bare tar det som eksempel for at det selskapet er lett å skjønne det lille og det store i, for å si det sånn. Ok, det var den biten. Og så er det da kontinuitet, transaksjonsprinsippet, sant? Og da er poenget det at da slår de tre reglene våre inn igjen. Dere kjenner igjen først som netto merverdi godskrives til overkursfond. 2000 minus skatt, 1440 pluss 405, 1845 går til overkurs. Egenkapitaljusteringen på 100 går til mot overkurs, og annen egenkapital i det innførselnette selskapet på 1100 føres også mot overkursfondet. Slik at annen innkapital i etter fusjonsbalansen er lik annen innkapital i mor eller Orkla eller overtagende selskap før fusjon. Så du tar det her og nullstille det her overfører til overkursfond, slik at opptjent innkapital er lik opptjent i fusjonsbalansen er lik opptjent innkapital i overtagende selskap. Ok, så se på den fusjonsbalansen der kontra konsernbalansen 405, 3000, 9000. 405, 3000, 9000. Og hvordan så det ut i konsernbalansen lenger opp her da? 405, 3000 og 9000. Så egenkapitalsiden er helt lik. Hvordan er det med på eiendelssiden er helt lik. Hvordan er det på gjeld og egenkapital da? Jo, vi har to balanser her. Vi har fusjon og vi har konsern. Og her har vi da fusjon. Der har en aksjekapital på 900, ikke? Nå er jeg på konsern, ja, riktig. Det stusset for konsern på 900. Jep, tenkte jeg stemmer ikke helt godt. Og så har de opptjent en kapital på 2700. Og så har de da utsatt skatt på 730. Og så har de da annen gjeld på 8075. Kan noen se den summen der for meg? Poenget er at vi prøver å sammenligne konsernbalanse. Siste spørsmål i oppgaven her.
det er å, det står altså å kommentere kort forskjellen på fusjonsbalansen i forhold til konsernbalansen. Jeg prøver å sammenligne. Altså først så snakket vi om konsernregnskap i A, og nå snakker vi om at det ikke var snakk om konsernregnskap, men oppkjøp, med en fusjon. Altså i spørsmål A, så snakker vi om utarbeid konsernbalanse, og i spørsmål B, så er spørsmålet fusjon. Og så kommer spørsmålet, hva er forskjellen på konsernbalanse og fusjonsbalanse? Hva er forskjell på dem to? Og da så vi ganske fort at på eiendelssida så er det likt. For vi ser at konsernbalansen, så ser vi at eiendelene er goodwill 400, bygning 3000 og andre eiendeler 9000. Det er sammen 12.405. Summe eiendeler. Og hvis du ser på fusjonsbalansen, så er summe eiendeler helt lik. 405, 3000 og 9000. Ok? Så eiendelene er helt identiske. Og så prøver vi å sammenligne hvordan ser egenkapital og gjeldssida ut i de to tilfellene. Og da ser vi her at når det gjelder konsernbalansen som vi har her, konsernkonsolidering, så ser vi at egenkapitalen var 900, aksjekapitalen var 900, annen opptjent egenkapital 2700, utsatt skatt 730 og annen gjeld 8075 i konsernbalansen, sant? Konsernkonsolidering. Nå ble det litt forsvant litt tall. Nei da, teksten er så vidt med der. Ok? Så prøver jeg å sammenligne. Det spørsmålet var i oppgaven. Hvordan er den sammenlignet med fusjonsbalansen på kontinuitet? Og da ser vi som sagt at de tre endelspåstandene er like. Men her ser vi at aksjekapitalen er 1500. Ser du det? Opptjent egenkapital er 2700. Opptjent egenkapital er 2700, ja. Utsatt skattegjeld er 730. Annen gjeld er 4630. Godt ned. For det er erstattet med et overkurs. En overkurs på 2845. Og da regner vi at summen der også er 12405. Så det vi ser, eneste forskjellen, det er at annen gjeld på 8075 er splittet i to. 4630 og 2845. Og det skyldes jo at her har vi ikke tatt opp gjeld for å kjøpe aksjene. Forskjellen er jo de 34-45 her. Altså poenget her, det er jo at her har vi ikke måtte ha tatt opp gjeld for å kjøpe selskapet, for her har vi i stedet fusjonert. Så vi kan si at det som har skjedd er at i stedet for å ta opp gjeld, så har vi utstedt aksjer i oss selv. Sånn at her har vi plusset på 34-45. Jeg har også korrigert litt ned da. Men poenget er jo at ved en fusjon, eller ved et oppkjøp, så må du jo betale aksjene i selskapet ved for eksempel å ta opp gjeld. Men ved fusjon så slipper du å ta opp gjeld, for da sier du at i stedet for gjeld skal vi kjøpe mot at dere får aksjer i oss i stedet. Da slipper du å ta opp gjeld. Det er det som får skjell på fusjon og konsern. I konsern så kjøper du opp datteren og betaler cash for å få tak i den datteren. Ved en fusjon som sier at kanskje vi slår sammen, og så du kommer inn i nye selskapet, og så utsteder vi aksjer i oss selv som betaling for det du får igjen for å komme med ditt selskap.
Så det er det som er den store forskjellen på de to. Skal vi se, var det et spørsmål til her? Bare for å ta det før pausa. Ja, det er jo en relativt standard da. Det er forutsett nå at M bare kjøpte 60%, og at kjøpsprisen var 2067, og utarbeider en ny konsernbalanse på oppkjøpstidspunktet. Under denne forutsetning, da er vi tilbake på konsern igjen. Men da er det jo snakk om et nytt, litt annet verdianalyse, for da må vi gjennomføre en sånn 60-40% med minoritet, og så er det jo å sette opp en ny konsernbalanse på grunnlag av det. Dette er egentlig mer en konsernregnskap oppgave enn det er fusjon da, for å si det sånn. Det er bare fortsettelsens oppgave av under forutsetning av 60% oppkjøp og dermed minoritet. Men den er helt standard på, så den kan dere kikke på selv. Da tenkte jeg at vi dere i pausa skulle se på oppgave 4, som er en fusjonsoppgave. Den står på side, i hefte på side 33. Side 33. Og der også er det både fusjon og konsernregnskap. Og da møtes vi en kvart over 11.